Hei, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag så, ja, det ble avbrøt av han i radioen. I dag reiser jeg til Polen. Litt i det skulle du til, men at det ser ut. Jeg vet ikke om dere så litt lyst ute. Ja. Jeg kommer tilbake når jeg er i luft da. Ha det. Da er vi i luft da. Ikke sånn at vi kan ta av setebeltene. Men at nå er vi i luft, og så vi er ikke borte i rullebanen eller taksebanen eller hva. Ja. Så det blir jeg slik der og slapper av. Ja, du ser jo til kjekene mine og sånn. Det vonder det litt fart i det, dette flyet. Allerede så høyt. Ja. Oi, sånn. Ja. Da kommer vi tilbake, Martha. Jeg kan ta setebeltene. Her flyger vi over litt snødekt i fjell. Her er vingen på flyet. Tilbake sikkert. Jeg vet ikke hvordan vi må få tid til. Mor er veldig tøff og tar for stor høyde. Mange tusen meter opp i luften.
Og du treffer? Nei, jeg liker ikke. Hæ? Nei, jeg liker ikke engang. Ja! Det er ikke super. Det er ikke super. Ja. Ja. Ok, da kommer vi tilbake når vi i Polen. Da var vi tilbake i Polen. Polen, faktisk. Vi i Polen. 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 Nei, Polen. Polen, Polen. Sånn. Så kan jeg kanskje stå i min sigare. Ja. Da er vi i Polen midt på natta. Vi i et litt kriminellt strøk, men for ja, blikk. Glem det. Jeg har ikke akkurat tenkt på hva jeg skulle snakke om. Kan jeg ta hva? Nei. Det lukter veldt. Takk her. Det er mørkt. Ok. Mørkt, for det er ist. Jeg har aldri vært i Polen. Dette er første gang. Jeg har aldri vært i Polen. Men nå skal jeg snart legge oss. Alle sammen. På grunn av at... Hva heter det? Det heter jo... Det er jo, Hva var det som snakket om? Men ja, ha det!